etter tre redskap. Og så får vi Larissa Likanenko og Hvite Russland. Hun er på femteplass etter to redskap, og er en av de som har en tier. Det var i ball. Nå skal vi se hva Likanenko kan få til med sin vinner. Der var det 9-9 i kvalifiseringen. Det var et godt vimpelprogram av Larissa Likanenko. Hun har veldig raske tegninger med båndet. Så får du det å flytte.